long is? Hva er det? Det må være det. Toppen, ja. Det er hyggelig å... Blåser det på toppen? Nei, det gjør ikke det. Men du vet, normalt så blåser det på toppen. Men det er også der tåka legger seg først. Det var veldig hyggelig å kunne få lov å komme. Fint. Ja. Takk for deg. Takk for invitasjonen. Thank you.